Hei, jeg heter Pål Julius Skogholt. Jeg gruppeleder for SV i kommunestyret i Tromsø. Og på onsdag er det kommunestyremøte, og jeg tenkte jeg skulle si noen ord om de viktigste sakene som var i, eller som kommer i det kommunestyremøtet nå på onsdag. Jeg tror jo at det som kommer til å få størst oppmerksomhet er saker om Arctic Center. Som dere alle vet, så var jo den saken oppe i forrige kommunestyre. Og der ble det et nei til den reguleringsplanen om hyttelandsbyen på Finnheia. Noe jeg var veldig glad for. Argumentene mot den hyttelandsbyen er veldig gode. Det handler om at det er et viktig friluftsområde, utfartsområde, at det er miljømessige påvirkninger, altså gjennom CO2-utslipp og så videre, gjennom å drenere eller masse utskifte den myra som er der. Og ikke minst altså hele den landskapsendringen som er der. Altså alle de argumentene er veldig gode, og de står seg fremdeles. Og derfor sa jo også kommunestyret med 23 mot 20 stemmer nei til reguleringsplanen for hyttelandsbyen på Finnheia. Men som dere alle har fått med dere, så er det da kommet en klage på det vedtaket som ble gjort der. Det er veldig mye man kan si om denne klagen. Det som kanskje er veldig spesielt er jo måten klagen ble framsatt på. Fordi at det er sånn at det er kun politikerne i kommunestyret som kan klage på saksbehandlingsfeil i kommunestyret. Men, og derfor er det jo fire kommunestyrepolitikere som har skrevet under på denne klagen. Men hvis vi ser på hvem det er som har forfattet og skrevet denne klagen, så ser vi noe annet. Jeg skal prøve å få vist dere skjermen min her. Jeg vet ikke om dere ser det her, men denne klagen er altså sendt fra Erik Joakimsen, som var daglig leder for Arctic Center. Og den er da vedlagt fremsettes krav om lovlighetskontroll i sak 3220 i Tromsø kommunestyre. Og så, vi ber om å bekrefte på at brevet er mottatt, og at alle formelle krav er oppfylt. Med vennlig hilsen, Erik Joakimsen. Og så er det jo sannsynligvis sånn at selv om måten denne klagen er kommet på er litt rar, for å si det forsiktig, og det kommer fram i avisene at Arctic Center gjennom Erik Joakimsen, advokathjelp, Knut Wilhelmsen har skrevet selve klagen, så er klagen underskreven av fire kommunestyrerepresentanter, og må behandles i kommunestyret. Og klagen går jo på to ting. Jeg er enig med at det er en saksbehandling, altså at det er gjort en feil gjennom at Arbeiderpartiet sitt forslag i kommunestyret ble behandlet som et utsettelsesforslag. Og det er det kanskje mest sentrale i denne klagen. Og hvis vi ser på hvem som har skrevet under denne klagen her, så er det Bjørn Gunnar Jørgensen fra FRP, og han klaget på at dette ble behandlet som en utsettelsessak. I kommunestyret så sa han dette. Jeg oppfatter dette forslaget som nå er fremmet helt åpenbart som et utsettelsesforslag. Altså, enten behandler vi saken i dag, eller så gjør vi det ikke. Og det er at man skal sende saken tilbake, som ligger i det forslaget fra Arbeiderpartiet. Oppfatter vi i FRP helt klart som et utsettelsesforslag som egentlig bare må ta opp først og få det avklart. Hva som har fått han til å forandre mening fra at det var helt brennklart at det var en utsettelsesforslag, til å nå klage på at det var et utsettelsesforslag, det vet ikke jeg. En av de andre som har skrevet under på klagen er Sebastian Henriksen fra Høyre. I kommunestyret sist så sa han dette. På løpsiden av de her planene så velger man å snu og ber om en utsettelse. Vi i Tromsø Høyre kan ikke til å støtte noe utsettelse, og mener planen er god sånn som den foreligger. Hva som har fått han til å skifte mening, det vet jeg heller ikke. Og det er legitimt og lov å skifte mening og forandre mening. Men jeg mener jo at det var helt rett å behandle dette som et utsettelsesforslag. Vi kan sikkert diskutere
formalia fram och tillbaka och vi kan finläsa paragraf 12.12 i plan- och byggningsloven som detta handlar om. Men det är två grunder till att jag menar att den här klagen inte bör omgjäras i kommunstyret nu. Det ena är att oavhängigt av alla formalia så menar jag att det är ganska uppenbart att detta här var i realiteten, om inte i sina formalia, en utsättelsesförslag. Det var ett försök från Arbeiderpartiet till att få saker behandla senare en eller annan gång där man fick bättre tid till att samhandla i partiet, finna ut vad man menade och så vidare och så vidare. Det menar jag var realiteten i det förslaget. I tillägg så är det ju så att i utsättelsesdebatten så vart realiteten i förslaget behandlat. Både Bjørn Gunnar Jørgensen och Sebastian Henriksen gikk i utsettelsesdebatten djupt inn i realitetene i saken. Derfor var det jo både jeg selv og Barbara Føgle fra MDG måtte påtale at det gjør man vanligvis ikke i en utsettelsesdebatt. Men det gjorde de likevel. Så derfor tror jeg ikke det noe som helst tvil at selv om det ble behandlet som et utsettelsesforslag, så tok også kommunestyret stilling til realiteten i forslaget fra Arbeiderpartiet når man tok stilling til om det var det utsettelsesforslaget. Jeg tror ikke det noen som er i tvil om at, ja, at man vet hva det forslaget betyr på den ene eller den andre måten. Og når man da åpenbart hadde diskutert realitetene inne i saken, og det kun var ti i kommunestyret som stemte imot utsettelsen, eller stemte imot å oversende det til administrasjonen, så det er også helt åpenbart at dette vil ikke ha noen betydning for utfallet av saken i det kommunestyremøtet som var. Fordi at det var et lite mindretall i kommunestyret som ønsket seg Arbeiderpartiet sett forslag. Men hvordan det her blir nå i dette kommunestyret, det er jo en annen diskusjon. For nå versker det jo som at høyre siden i kommunestyret altså, som stemt før at det var en utsettelse forrige gang, og som var beinhard klar i debatten på at dette forslaget fra Arbeiderpartiet var bare tøv, de har nå bestemt seg for å støtte. Så det som skjer nå, og så, ja, for, som jeg sier, at det er jo en annen ting også i den klagen. Og den klagen går på at, at det er en saksbehandlingsfeil for det at problemstillingen rundt CO2-utslippet gjennom å drenere eller masseutskift myra der oppe var tillagt så stor vekt. Og der sier da klagerne at de mener at det er feil faktum i saksframlegget. I saksframlegget så står det at utslippet gjennom å drenere det myra er 35 000 tonn CO2. Det tallet man kommer fram til gjennom å bruke de modellene. For det er jo modeller, man vet jo ikke 100% sikkert dette her, det kan jo være pluss og minus selvsagt, men de modellene Statens vegvesen brukte, da kom han til 35 000 tonn. Og så hadde Arctic Center laget i hui og hast en alternativ utredning, som sa, hvis jeg husker rett, 26 500 tonn CO2. Og det er klart det er en forskjell mellom 35 000 tonn og 26 500 tonn, men uansett hva for et av de tallene man legger til grunn, så er det ingen tvil om at det er ganske gedigende CO2-utslipp fra det prosjektet, og det å ender og drener eller masseutskift den myra. Og i en situasjon der kommunestyret har vedtatt at vi skal redusere CO2-utslippene i Tromsø med 2600 tonn i året for å ha mulighet for å nå de målene vi har sett oss for å være i tråd med Parisavtalen, og så videre, og så videre. Så det er like åpenbart at et så stort enkeltutslipp vil få betydning. Hvis vi legger Arctic Center sitt tall til grunn, som er det lågeste tallet, så er det 10 år reduksjon som må tas inn igjen på et eller annet vis i saken. Og det at det blir lagt vekt på i debatten, ja, det mener jeg helt åpenbart at det må være. Når det er sagt, så versker det nå som at kommunestyret kommer til å ta klagen fra Arctic Center, skråstrek, Høyre, FRP, nei til bompenger, ta den opp og omgjør vedtaket. Og det betyr i utgangspunktet at saken
skal behandles, altså den reguleringsplanen, skal behandles i sin fulle bredde på neste kommunestyremøte igjen, altså kommunestyremøte i juni. Det vi må vurdere, og som vi ikke har vurdert ferdig, om det er formålstjenlig eller ikke, er om det bør lages en klage på måten denne klagen er blitt behandlet på, og måten den er kommet inn på. Det må vi diskutere fram mot kommunestyremøtet. Men sånn som det ser ut nå, så er nok utgangspunktet at det ser ut som at det som var Arbeiderpartiet sitt forslag, og som fikk kun 10 stemmer i kommunestyremøtet i april, er det som ligger best an til å bli vedtatt på et kommunestyremøte i juni. Så, som sagt, som jeg har sagt tidligere, det er helt legitimt å skifte mening, det er helt legitimt å tenke seg om, men det er mye i denne saken som man kan lure litt på. Det tror jeg ikke det kan være noe som helst tvil om. Den andre virkelig store saken i dette kommunestyret er økonomirapport 1. Den viser den økonomiske situasjonen for Tromsø kommune per 31. mars, og som er prognoser for resten av året. Og de prognoser sier at hvis vi ser bort fra alt som har med korona å gjøre, så ligger vi an til et underskudd på 120 millioner kroner ved årets slutt. Det er veldig problematisk, for det er 120 millioner kroner vi ikke har. Og med et sånt underskudd, så jo lenger man lar det gå før man får gjort noe med det, jo større konsekvenser kommer det til å få på et eller annet tidspunkt. Og 80% omtrent eller noe sånt av kommunens utgifter, hvis du ser bort fra rente og avdrag, er knyttet til lønn. Det er derfor, dessverre tror jeg, ikke noe vei utenom det administrasjonen har foreslått, og som vi også har tidligere sagt, at vi må redusere antall årsverk i Tromsø kommune. Det er klart, det kommer til å få konsekvenser som ikke nødvendigvis er hyggelig. Samtidig vil det jo alltid i en stor kommune være rom for å gjøre ting bedre, men å tro at vi kan kutte 100-150 årsverk uten at det får konsekvenser, det er bare tøv. Klart, det får konsekvenser. Men likevel er det jo sånn at vi kan ikke, selv om vi har lyst, så kan vi ikke bruke mer penger enn det vi har. Men det som gjør situasjonen nå ekstra utfordrende er selvsagt koronasituasjonen. Og det er veldig mye usikkerhet. Det ene er at det er veldig usikkert hva som blir resultatet på skatteinngangen fremover. Hvordan kommer næringslivet til å gå når vi kommer i gang igjen for fullt? Klarer vi å ta igjen noe av det tapte? Regjeringen har sagt at vi kan forvente nedgang i skatteinntektene på 1,5%. Kommunenes sentralforbund, Tromsø kommune, sier 4%. 4% da er det snakk om 260 millioner kroner. I tillegg som vi har hatt kostnader på korona. Så det er klart, hvis nå ikke regjering og storting legger penger på bordet til kommunene, så vil det få enorme konsekvenser for velferdsnivået og velferden i Tromsø kommune. Dessverre så synes jeg det virker som i stadig større grad at regjeringen bruker dette som en sjanse for å slanke kommunene og redusere velferdsnivået og tilbudet ute i kommunene. Jeg håper jeg tar feil. Jeg håper at regjeringen og Stortinget manner seg opp og så kompenserer de dette i hvert fall i år. Men det er klart det er vanskelig, fordi at jeg tror også at vi sannsynligvis kommer til å ende opp med en nedgang i skatteinngangen også for 2021, kanskje 2022, 2023. Det tar noen år før vi er oppe på det nivået vi var. Og hvordan vi skal klare å håndtere det, det blir vanskelig. Og det er vanskelig også å snakke egentlig om den prosessen før vi vet nøyaktig hva regjering og storting kommer til å legge på bordet i økonomi for kommunene. Tromsø kommune sin økonomi var presset allerede i utgangspunktet. Det blir ikke bedre av koronasituasjonen. Men jeg håper og tror at Stortinget ser at det er helt nødvendig å gjøre noe med kommuneøkonomien
og at det skjer ganske fort. For det at vi jo lovpålagt å balansere budsjettet vårt. Så hvis vi på en måte, hvis det ikke kommer penger fra staten ganske fort, så må vi også ganske fort begynne oss å se hva må vi gjøre for å komme i havn med et lovlig budsjett i Tromsø kommune. Men alt ikke forferdelig på noe som helst måte. Det skjer også veldig mange gode ting i Tromsø kommune. Og en av de gode tingene en sak som vi har skal opp i kommunestyret nå, som handler om hvem som skal ha rett til å få, eller søke om kommunale utleieboliger. Det vi gjør der at vi, altså det sånne trappetrinn, hvis du har inntekt under det og det nivået, så kan du søke om å eventuelt få en kommunal utleiebolig. Til nå har det vært sånn at en del barnefamilier har på en måte hatt et ekstremt lågt inntektsnivå for å få, kunne få kommunal bolig. Så nå øker vi på en måte det nivået der altså som ungene tilfører, sånn at du kan ha noe høyere inntekt. Du vil ha en inntekt som betydelig under på en måte det som man vil trenge eller forvente for å kunne skaffe seg en bolig i det vanlige private markedet. Men flere vil kunne søke om kommunale utleieboliger, spesielt flere barnefamilier vil kunne søke om kommunal utleiebolig etter det vedtaket som alt tyder på at vi kommer til å gjøre i kommunestyret nå på onsdag. Det er veldig bra, men det kommer vi også til å vise frem at vi har for få kommunale utleieboliger i Tromsø, og at vi trenger å bygge flere kommunale utleieboliger, akkurat som vi trenger flere omsorgsboliger, og så videre. Vi har store investeringsutfordringer i det kommunen vår, samtidig som vi nettopp snakket om, økonomien er vanskelig, og det er vanskelig å finne rom for alle de store investeringene vi trenger å gjøre. Vi har to egentlig kjempeviktige saker, men som på en måte orienteringssaker i kommunestyret nå, og det kvalitetsmelding for skole og barnehage. Og de viser jo at vi kan være stolt av kvaliteten i skolene og barnehagene i Tromsø. Det gjøres et veldig godt arbeid der ute. Gode resultater målt på karakternivå, og stort sett gode tilbakemeldinger også på elevundersøkelsen, der du spør elevene hvordan de har det på skolen og hvordan de opplever skoledagen sin. Vi har alltid ting å gå på og ting som kan bli bedre, men det er veldig godt å få den typen meldinger som sier at det gjøres en veldig god jobb ute i skolene og barnehagene i Tromsø. Jeg kunne fortsette denne videoen i en evighet, for det altså 30 saker som skal opp i kommunestyret nå på onsdagen, men veldig mange av de kanskje litt mindre og ikke så stor uenighet eller så stor interesse om utad, så jeg skal ikke bruke mer tid i denne videoen enn det, men hvis du ser dette på YouTube, så er det lenke til bloggen min i på en måte denne feltet der det står noe om videoen. Og der ligger hele sakslista. Du kan klikke deg på den lenka, og så spør meg om de andre sakene hvis du har noe. Hvis du ser det på Facebook, så er der man skriver på en måte sin sånn, kommentarer eller sine sånn, så vi ligger også lenka til bloggen, og der kan du da gå inn og se hele sakslista og eventuelt stille meg spørsmål om de andre sakene i dette kommunestyret, hvis det er noe du lurer på. Det var alt for den gangen. Ha en fortreffelig kveld, og så håper jeg at du nyter det gode været som meldt nå for lørdag og søndag.